dag så skal vi prøve de nye solbrillene til Martin. Nå har jeg prøvd dem, de ser greie ut. Ja. Sett dem bra nå, Martin. Ja, solbrillespesial i dag. Ta vel imot dagens gjest, Øystein og Ivo, som ligger og søver akkurat nå. Hei. Ja, ruller vi bort den Ivo. Sånn, der er Ivo bort. Ja, du har jo pappaperm du, Øystein. Ja, det har jeg. Hvordan har det vært å ha pappaperm? Det har vært artig. Koselig har det vært. Hva gjør du på en vanlig pappapermisjonsdag da? Jeg står opp veldig tidlig, og så går jo egentlig morgenen går jo med til rutineting. Mat og soving, og som regel etter den andre duppen da, så feier vi ut og prøver å finne på forskjellige ting da. Kjøpesenter i Kannenord også. Ut og trille lange turer, ut i meis i skogen er fint. Har du vært på noen barseltreff da? Nei, jeg har holdt meg unna det. Det tror jeg jeg gjør. Det skjer ikke helt for meg at jeg skal passe inn her. Jeg har vurdert babysang da, har du vært på det? Nei, det har holdt meg langt inn, ja. Altså, jeg tror du går inn i, jeg har jo hatt midtvinter på en måte. Da er det jo mørkt om morgenen og sånn, så det kan jo hende at det blir litt annerledes for deg når sola er oppe om morgenen og lengre dager og litt sånn, så. Han våkner jo 6 da. Ja. Må du våkne Ivo? Nei, det er som regel 6 det, ja. Som vi ser her så jobber Øystein bra med skifting av ting som dette av Martin. Ja da. Ja, skal det være påfyll på kaffen? Ja takk. Hvor lenge skal Ivo sove nå? Det varierer fra en, jeg ble jo en times tid, tror jeg. Halvtime til en og en halv. Det er vel sånn nå. Nå tror jeg han hørte at vi snakket om en. Ja, se på han. Ja, sånn er det. Pappa får smukke igjen. Ivo. Snøen i synk. Oi, der. Snøen i synk. Oi, der. Hæ? Takk, Rina. Hvordan lyder det her? Ja, ja. Jeg bare venter å få noe ved høvet, men... Ja. Legg til det som Øystein sier, så kan du sosialisere ungen på åpen barnehage. Gjør husarbeid. Er du heldig så har du en kompis eller to som også har perm. Du kan dra på bondegård, eller du kan dra på babysvømming eller noe sånt. Er du i pappapermsituasjon og trenger tips, så kan du lese mer i beskrivelsen til denne videoen. Ha det, Ivo. Snakkes.